Men den bokseren vi liker aller best her til land, det vel faktisk han som har fått flest knockouts, og som har færrest hjerneceller igjen. Husker du hva han gjør når han klør seg under armene, for eksempel? Ja! Og hva heter han? Sterken Gunnarsen. Yes! Og det ikke bare Sterken Gunnarsen vår hovedperson har gitt liv til. Det så mange rollefigurer. Og hjernen bak dem alle, Hege Skøyen! Ser du mye på TV? Nei. Nei? Nei. Det helt ærlig, egentlig? Jeg ser nesten ikke på TV. Jeg så mye på prøvebildet da jeg var liten, for vi var det eneste som hadde TV på Abelse. Det var stort. Sier du det? Så jeg ble vel avvent allerede da. Så du satt og så på prøvebildet da? Ja. Hvorfor det? Det var jo så mye på fisken også, men... Ja. Men det var jo veldig spennende, fordi vi hadde ikke sett så mye TV før. Jeg gammel, jeg vet det. Men du, mora di var jo en av de første hallo-damene hun på fjernsynet. Det var ikke rart dere fikk fjernsyn. Nei, det var jo derfor vi måtte ha det. Sånn at det var mange hjemme hos oss som satt og så på henne. Ja, det var stilig med hallo-dame den gangen. Ja, klart det. Var stort. Men du, vi snakket om Sterken i starten her. Vi skal ikke vise Sterken i kveld. Vi skal vise en del. Gudslov, er du lei inn, eller? Liker du den ikke? Jo, han en kjernekar, men han, altså, jeg kan jo leve uten ham en stund også. Det vil jeg tro. Ja. Men vi skal vise en annen av dine klassikere. TV-syk. Vi har ikke, jeg har ikke et eneste TV i huset vi nå. Nå kastet ut alle sammen. Ja. Så fantastisk. Ja. Jeg ikke skjønner jeg hvordan jeg skulle klart meg uten Dynasti og Falcon Crest og Dallas. Og... Du vet, du er mye heldigere stillete, forstår du? For du blir ikke så engasjert i handlingen, du vet du, som Gunnhild. Du blir ikke så lett revet med som henne. Nei, det ikke. Ja, for du bryr deg vel ikke om Jeffy Dynasti forelsket i Kirby eller ikke? Nei, det bryr jeg vel ikke om i det. Hvorfor han det? Ja, for sist jeg så på, da var jo Jeff blitt sammen med Fallon igjen da. Ja, men Fallon død. Hva? Så forferdelig lyst på. Har de det? Har de det? Du spilte musikkeffekter her, da. Ja, det gjorde jeg med onkelen min, ja. Onkel Jon? Ja, det ikke et spørsmål, håper jeg. Altså, for han vet jo at jeg i slekt med. Du vet. Ja, men så oppløftende. Ja. Ja, men det var fint. Nå har du flere av dem, jeg var i slekt med. Du har kontroll på det. Ja. Nei, det var han jeg tenkte på. Ja. Det sikkert ikke alle som vet det, at du niesa, blir det vel da, til Jon. Ja. Men betyr dette at det masse teaterfolk i slekta, bakover i slektsledene? Nei da, det bare lærere, men de fleste av dem drev vel med litt tull og tøys på si, tror jeg. Spilte små amatørteatergreier og spilte fiolin, sang og... Og mye sånt. Og morfar og farfar og mormor og alle sammen. Ja, alle besteforeldrene mine tror jeg holdt på med musikk i det sånn. Og hallo-damen har vel blitt teaterinstruktør på dramaavdelingen her? Hallo-damen blitt teaterinstruktør, ja. Og en søster blitt skuespiller også? Ja, hun blitt sånn på ordentlig. Hun gått på skole og blitt ordentlig. Vi litt misunnelige. Ja, du gjør det. Ja. Men du, grønne fingre da? Unnskyld, grønne fingre. Er det noe du beslektet med? Er det noe? Om jeg har anlegg for planter og... Mm. Nå har du noe grusomt på gang. Er det ikke det at du for eksempel har fått deg hus og havet? Jo. Og hvordan ser haven ut? Nei, jeg vet ikke, jeg spør. Jeg, altså, for jeg bare lurer på om den haven en sånn grønn lunge, på en måte. Nei, den vel mer naturtomt. Ja, det som regel det. Nei,
for at du vet det, eller det vet du kanskje ikke, men i dette programmet så snakker vi hyggelig, vet du. Men av og til så kommer det noen sånne små spørsmål hvor vi tester hukommelsen. Til for eksempel deg nå da, siden du offret denne gangen. Og så hvis du svarer sånn riktig, cirka omtrent, så får du en eller annen liten present. Og jeg tenkte at en liten premie. Ja. Så tenkte jeg, hvorfor ikke for eksempel gi deg, dette er da skal bli, ser du den fine buskveksten? Det flommer over av den på Skaugum. Den heter Skaugum begonia. Her ligger det skaugumknoller, som du da putter. Skaugumknoller blir fint. Og så må du holde jorden jevnt fuktig hele tiden, da, for guds skyld. Det var veldig hyggelig, for jeg trodde du skulle gi meg børster eller kammer og spette meg for håret mitt. Eller sånt. Å nei, så dette her blir, og det kommer til å bli en helt havig løp av dette programmet, skjønner du? Hvis jeg svarer riktig, hvis du svarer, hva er det jeg har svart på? Og nå, ja, nå, det var helt feil. Nå får vi spørsmålet. Den fikk jeg ikke. Nei, den fikk du ikke. Spørsmålet, ja. Jo. Nå skal jeg si en setning fra en av dine utallige opptredener. Ja, og jeg som ikke du har sagt selv, men du bør forbinde din opptreden med det og finne ut hvor var det hentet fra. Og setningen er, og husj opp i pipa med kjolen. Ja, du, det kan være Alf Prøysen. Altså, det er det jo, men jeg mener, det kan være et opptak hvor jeg var bitteliten og satt og hørte Alf Prøysen fortelle eventyr på TV eller noe sånt nå, eller synge. Du sitter sammen med moren din. Gjør jeg det? I nydelig silhuett. Aldri sett. Har du ikke? Nei. Da skal du få se det nå. Ved murpipa sitten brennet katt. Ei hempe her og ei hempe der. Hun spør om å få låne kjolen din i nappe. Katta skal ut og danse. Katta skal gå seg måneskins tur. Ulytt nok få kjolen din på. Katta skal bli så fin som med brur, det skal hun snart få sanse. Hørs opp i pipa med kjolen. I kjellen sitt musa trillande rundt, ei lisse her og ei lisse der. Hun spør om å få låne skoen din en stund, for musa skal vøgge unga. Og det syns jeg nesten musa litt på, en støvel her og en støvel der. For unga er sikkert ørene små, frys på det kalde gulvet. Boms ned i kjellen med skoa. Ja, det var fint. Ja, det var rørende for meg. Det var et opptak sammen med moren din da, gjort i 1961, og da var du 4 år, du. Nei. Jo. Det nærmeste jeg kommer nakensyn. Det fortjente du en liten skaugumknoll for. Gjorde jeg det? Ja, det synes jeg absolutt. Du kan legge den opp i den fine... Hva hvis du har fate, eller hva hvis jeg kaller det der, vet du? Kan du samle alle premiene dine der, da, vet du? Men du, skolen, den har jeg et inntrykk av at du liksom ikke bare var så begeistret for. Ja, det spørs hvilken del av livet mitt jeg snakker om. De tidlige barne- og ungdomsår og sånn. Jo, første til femte klasse var jeg såre fornøyd, for da hadde jeg en veldig kreativ lærer, men etterhvert så... Det er lærernes skyld, altså. Men du, mannen din sier at du har på en måte en slags medfødt antipati mot autoriteter, uansett. Ja. Autoriteter gjør deg... Ja, jeg har det. Når har du snakket med meg? Nå, når du... Å, vi har hatt så mange fine stunder, din mann og jeg, ja. Jo, det er riktig det. Jeg har det. Jeg blir veldig trassig når noen liksom skal bestemme fordi de har et eller annet... verv, bare fordi de... Altså, jeg husker veldig godt da vi var på kino, da vi var små, og disse som sto og rev i billettene, og alltid fikk det til å føle det... Liksom, jeg følte at jeg sneik meg inn eller gjorde noe galt, eller at de ville ha meg til å føle meg mindre enn jeg var, og sånn. Det var spesielt en selvfølgelig, Symra kino på Lambertseter, det var Hamasina, og sånne folk som tar vervet sitt forferdelig høytidlig, og liksom nyter og... Holde unge nere i kinoen. Da blir jeg veldig trassig, og da har jeg, gudskjelov, det er jeg ikke noe redd for å være. Men hva med dette med å opptre? Du var med i NRK Spikerkor. Ja, altså opptre er noe helt annet. Det er jo skummelt. Ja, nå var jeg liksom... Ja. En veldig myk overgang. Ja, det var en myk overgang. Nei, ja, jeg var i NRKs jentekor da jeg var liten. Ja. Nei, for nå skal jeg få deg inn på neste klipp, skjønner du? Ja, jeg skjønner. Og det er nemlig NRKs jentekor, og så hadde du... Husker du at du spilte teaterdirektør? Å nei, vær så snill! Altså, da må jeg få lov å si... Ja. Og der lukket den seg igjen. Ja.
så da var jeg hadde 40 i feber, og jeg var kjempeforkjølet. Jeg hadde ikke stemt. Så dårlig som dette her var jeg ikke, altså. Vel var jeg umoden, men tross. Ja, men du var 13 år bare. Åh, det så grusomt. Åh, ja. Vil du vite hvem jeg hvem det som her du ser? Har du kanskje sett meg før som teaterdirektør? Lite minne, dette, det var jo det, altså å være på TV den gangen var jo ganske svært da, og så få lov å være der uten stemme og med 40 feber, det var ikke så, pluss at jeg alltid måtte være gutt, fordi alle venninnene mine, de fikk være jenter, du så jo ja, kreasjonene, og så var det sånn, skal vi se hvem kan være gutter, Hege, og alltid jeg som måtte ha bart og flosshatt og dress, og, så det var litt stusselig. Men drømte du om å bli skuespiller på den tiden? Åh, nei. Nei, nei, det falt meg ikke inn i det hele tatt. Og sånn var det jo. Du var jo, så vidt jeg har skjønt, da, ganske genert og hadde ikke så mye selvtillit og nei og nei og sånn. Ja. Men likevel havner du på revyscene med Yngvar Numme, eller i hvert fall hans ensemble etter hvert. Mm. Hvordan hadde det seg? Akkurat det der, det kan ikke jeg forklare. Det skjedde... Du hadde jo sunget en del, du har vært korist en del, og du var med i en liten gruppe. Som ja, Family Four. Jeg ble hyret som sanger i Family Four, ja, på en revy. Så det var jo ikke som skuespiller jeg ble kom spurt. Kom dit først? Nei. Men du var ganske radikal på den tida. Var det liksom holdbart, sånn ideologisk sett, å bli med på revy, eller var det noe... Nei, det var jo ikke det. I hvert fall ikke å gå med paljettkjole og høye hæler. Jeg spurte om jeg kunne få lov å gå i mine fotformsko. Til paljettkjole, det fikk jeg ikke lov til. Nei. Jeg spurte om å få gå uten kjole, eller ikke uten, da, men med bukse, det fikk jeg heller ikke lov til. Så jeg trodde jo det bare var en liten stasjon i mitt liv, og at jeg skulle videre som musiker eller musikkpedagog. Da. Mm. Men sånn gikk det ikke. Og en av de, vi snakket om Sterkenes, da, en annen av de rollefigurerne vi husker veldig godt er jo Bitten. Du, vi skal se litt på Bitten, vi skal se på Bitten fra Amanda. Oh, ja. Og nå kommer et nytt sånn premiespørsmål her, altså. Flere små karsefrø eller noe sånt kommer opp her. Og det er, husker du hva Bittens store drøm var når det gjaldt norsk film? Å ja. Skal jeg svare før du sender det? Ja, det kan du godt gjøre. Ja, var ikke det å være med på Hud? Nei. Altså, til, det kan godt hende, egentlig var det som lå under. Spille med mot Helge Jordahl i en ny sånn Vibeke Løkkeberg-film, var det ikke det kanskje? Jeg liker best norske filmer, ja. Hud og sånn, og Vam og venner og sin og sånn. Jeg så Hud tre ganger på en dag, ja. Nå er jeg litt sliten, da. Nei, egentlig synes jeg det er mange nordmenn som er litt feige når de laver film, ja. Så rundt i verden så laver de dødsengasjerte filmene om Kina-syndrom og Watergate-skandalen og sånn, og nordmenn bare sitter og roper mer Olsenbanden, mer Olsenbanden, mer Olsenbanden. Er det noe rart at det er krig i verden, så jeg bare... Og så når de får spilt ferdig den der Sound of Music i Oslo, så skal de lave film av det nå, tenker jeg. Edelweiss, Edelweiss, brother, buzzer, dust, brother. Det er det folk vi har, vet du, snør og tårer og en hovedperson som er nonne. Lurer på om det er stilig å være nonne. Kanskje jeg skulle bli nonne? Bitten skal bli nonne. Det hadde vært stilig, tenker jeg Reidar hadde likt, og kunne sitte der og sikle på de engangsuglene sine. Ikke la han lure deg en gang til nå, da, vet du. Don't let him lure. Skulle ønske en ting er at
Vibeke Løkkeberg og Terje Kristiansen og Vang og Vennerød kunne gå sammen og lage den mega lange norske filmen. Så kunne det handle om algekatastrofen. Hva sier du? Får jeg ikke noe blant? Jo, det der, men jeg tenkte det at det var jo, altså det var den der mega lange norske filmen som hun ønsket seg med disse fire aktørene. Men du var jo liksom inne på det, så jeg tenkte at du kunne få litt kattegress. Har du katt? Nei. Nei, men nå får du det. Nei, men altså, jeg kan ikke si det på TV, for jeg har noen skumle planer. Men barna mine må ikke vite det. Ok, men litt kattegress, det så du, vet du, i en liten krukke, og det mavereglerende. For katten, ja, du kan prøve på deg også, ikke sant? Men du, Hege, du gikk jo, altså du sa du ikke likte skolen i sted. Ja. Men du tok jo etter hvert både gymnas- og folkehøyskole og musikkhøyskole. Ja. Og så jobbet du ganske mye som korist. Ja. Og nå skal vi teste hvor godt du husker hva du sang, for du hadde innmari mange koristjobber. Og vi skal se en nå uten lyd. Kan du få en lyd? Det er Grand Prix. Jeg prøver å lese leppene til Freddy, men jeg klarer ikke. Og vi kan se på leppene dine til høyre her. Det er vanskelig. Jupiter. Ja! Kaffe Jupiter. Full pop! Du, i et hjørne av hagen så kan du ha pyntegresskar, blanding av typer og farger. Gresskar er morsomt. Du kan tørke dem og ha dem inne. Og, vet du. Du kommer og hjelper meg å plante dem. Ja, da. Du kan hule dem ut og ha lys i dem og sånn. Men du, ja. Husker du hvem som vant den gangen som Freddy Dahl sang Café Jupiter sammen med deg? Det er ikke noe sånn viktig, altså. Jeg bare lurte på det. Husker du bare lurte på det? Ja, jeg bare lurte på det. Var det det året Dolly... Nei. Nei. Var jeg med på den som vant? Det kan godt hende. Det har jeg ikke sjekket, men jeg har inntrykk av at du var med på mange av de sangene der. Han, Freddy, kom på sjetteplass med Café Jupiter. Og ja. Anita Skorgan og Jahn Teigen kom med. Ja, og det var en litt sørgelig historie, for der var jeg nemlig med på den norske finalen, men så var jeg ikke med på den internasjonale, for de skulle ikke ha så mange. Fikk du ikke være med dit? Nei. Nok et traume der. Ja, jeg skjønner. Nå skal du få høre dette med lyd. Krevende å være korist, ja. Å ja, just det er det. Det ser kanskje ikke sånn ut, for det har liksom en sånn jentestatus med å kle seg ut litt og stå og hoppe og sånn, men det er faktisk en fullverdig musikerjobb som... Men hvorfor har denne myten oppstått da med at koredamer er dumme og deilige på en måte bare? For å stille et spørsmål 2, har du selv vært med på å bygge opp under denne myten? Kanskje det. Du? Stopp her, Ben. Du, kom hit litt nå. Nå skal du høre her. Her er platestudio, ikke sant? Og når jeg ser deg liksom baki der, står og korer, så virker det liksom som du... Later som du er litt dum, liksom, synes jeg. Jeg later, ikke sånn. Jeg er dum, jeg. Du har jo solid utdannelse fra musikkhøyskolen, som jeg sa i sted. Men hva var det som skjedde på sangeksamen, da? Det ble ikke noe sangeksamen. Men hvorfor ikke det, da? Jeg turte ikke. Ja, men er det virkelig sant? Ja, men... Rett og slett, eller? At du ikke hadde gått ja, altså, tre år? Ja, det sto vel mye annet i papirene mine fra skolen. Jeg skyldte sikkert på mye rart år etter år, men sannheten var at jeg turte ikke. Altså, jeg turte ikke legge hånda på flygelet og se alvorlig ut i salen, og så begynne å synge tyske lyder. Jeg elsker å høre på den musikken, men jeg må le hvis jeg skal gjøre det. Ja, men så det er litt neste step. Du søkte teaterskolen, men møtte du opp på opptaksprøven? Nei. Er du feig, eller? Ja. Ja, det er jo greit. Det sto i en avis at til å være pysete er Hege Skøen ganske modig. Ja. Og det vil jeg si.
Jo, det er jo der, det er dette jeg skal spørre en psykolog om hvis jeg går til en gang. Hvordan man kan være så feig og så modig på samme tid. Eller pyset og modig som jeg er. Men så sammensatt er jeg vel da. Og det koster meg mye å late som jeg er modig. Men hvordan er det med dans da? Er det liksom... dans? Er du glad i å danse? Liksom slippe deg løst? Gulvet? Du kan ikke ha noen klipp med dans, for jeg sa. Vet du, det har vi faktisk. Nå skal vi se Henke Hegeskøen synge og danse. Det er kjempetøft. Maiden, riding, riding, arithmetic, and arithmetic, will start to the tune. Those really were the days we had a lot of fun, and I remember that very special one. See him walking in the hall when classes still change, and I don't think he ever really knew the name. Var det det, ja? Da var jeg gravid. Det var det ingen som visste. Og var det det, ja? Men det var det ingen som så heller. Var derfor jeg var så kjeitet i disse sprangene. Ja, akkurat. Var så redd. Men du, nå skal vi få litt skjønnsang fra Amanda. Husker du det nummeret? Nei, men du, verden! Jeg liksom sånn, du har vært veldig heldig ved gangene våre her, skjønner jeg. Ja, men jeg elsker å se på meg selv. Det er vel kanskje derfor jeg synes alt er litt krise etterpå. Men det blir sikkert kjempegjelig. Det blir sikkert fint. Men nå tenkte jeg at vi skulle teste om du husker noen av sanguttrykkene fra Musikkhøyskolen, da. Hvis de var på... Altså, jeg har bare funnet noen sånne. Fordi du husker... Og nå er det premiespørsmål. Her kan du få noen jordbærfrø. De må skal bli til gode jordbær til så... Ser du de der små der? Det skal du klare å ale opp. Bare du holder temperaturen jevnt på cirka minus 2 grader og sånn, vet du. Du. For det første, hvem satt ved klaveret på det numret? Robert Levine. Ja, og hvem satt på krakk og spiste potetgull? Grete Kausland. Det var liksom din mor. Og så, hvis du skulle karakterisere denne sangen som nå kommer med de riktige musikktekniske uttrykk, var den fremført dolente condolore, amibile eller con anima? Nå heter det ikke amibile, tror jeg. Den heter vel amabile? Og heter det det? Ja, men jeg synes det var fint. Hva var det siste du sa? Con amore? Nei, con anima. Con anima? Ja, nei, man, det kan man vel... Diskutere og sånn? Ja. Vet du hva amabile var det det var? Vet du hva det betyr? Sånn ja, altså amor er jo kjærlighet, det må jo være... Ja, vennlig, ja. Elskelig. Ja. Og la oss se på det. Vi skal nu fremføre en liten perle som vi har kalt Brist ikke mitt unge hjerte. Og fremførelsen er tilegnet min mor. Robert, er du søt? Gjennom det mitt hodet til tuns gress fra brystet steg skjelvende sukke. Det var som om hjertet brast i tu, da hørte jeg små bekken klukke. Kluk, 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 i min utgangsvår, hei, hei, hvor det klukker og går. Det var jo en skrekkelig mor å drasse med seg opp på scenen der, da. Men jeg hadde vist hånden på flygelet, tror jeg, så kanskje det hadde vært håp for eksamen min allikevel. Ja, for jeg tenkte på, kan du ta den nå, eller? Nei, grønn ikke. Nei, det er litt sent. Det er litt sent, ja, men shit. Du, jordbær, jeg gleder meg til å liksom få høre om hvordan de flommer over ned i jordbæråkeren. Så sender jeg med litt blomkars og noen ringblomst. Hva er det? Hvorfor er det? Jo, for slutt. Nei, jeg synes du var så flink til å synge der. Ja, tusen takk. Ja, skal du ha? Vi skal gå over på film, vi. Og se et lite kutt fra Blücher. Her er du journalist, og du er sammen med Frank Krog og Helge Jordal. Har du kjøtt det vilt?
Vi hjelper med gelé, det til med veien. Jeg tror damen har trøbbel med motoren. Bernt, kan ikke du stikke og hente verktøykassen? Jeg følger deg hjemme, så fikser han bilen. Han. Du, kan ikke følge sånn søt dame som det der hjemme, den der drittende kjeldressen din. Tenk på hva kan familien vil si. Er det Steinslands diving, er det her? Jep. Yep. Han stopper, da blir det vått. Beklager det der med vannet. Pusle litt med deg. Ikke melt, ikke fløte. En sukkerbit. Ja, takk. Oh, yes. Har dere noe ledig tid med det første? Ja, vi har massevis av tid. Få kåpe den genseren din klør, da. Alle bergensere klør litt. Forstår du meg? Kanskje vi kunne klare å kile deg inn på mandag i neste uke? Hvordan var det å jobbe? Du har jo hatt roller i flere filmer. Hvordan liker du å jobbe med film? Jeg er veldig glad i å jobbe med film. Jeg var ikke det den gangen, for da var jeg... Altså, sikkert folk leier å høre at jeg er livredd, men... Du var nå det, da. Jeg var det den gangen. Nå er jeg ikke det lenger på jobb, så... Nå liker jeg veldig godt å filme, for det interesserer meg alt som foregår bak og foran kamera. Og jeg synes det er veldig spennende. Er det ikke veldig spennende? Sånn tungvint da? Sånn omattatt og omattatt? Ja, men det er så deilig. Det er veldig, veldig interessant, altså. Og, ja. Jeg liker det. Du har også jobbet med TV. Forbinder deg med Smørøyet. Altså, du var jo med som programleder, og du har liksom over flere år vært innblandet i barne- og ungdomsavdelingen her i NRK. Ja. Og i en av de seriene så spilte du eksperter. Altså, du var en forskjellig ekspert hver gang. Ja, på dagens tema, ja. Vi bare ser en liten kavalkade. Pust brillene. Rock it to me, baby. Rock it to me, baby. Ah! Du skjønner jo ingenting, du, altså. Jo da. Krim hver dag etter behag. Og det vi har funnet ut av først og fremst, det er at rampunger har et spesielt karakteristisk språk. Ba-ba-ba-ba-ba! Hei, Sante. Har du tenkt på å melde at du gikk inn i banansamfunnet? Ikke drit deg ut, du har din hengerumpe! Hva er det? Alltid så glemmer jeg navnet mitt. Jeg blir gæren. Egentlig heter jeg... Jeg kommer. Ja, Hege, hvor tar du det fra alt sammen? Hvor tar jeg det fra? Ja. Jeg har et lite kartotek innbil hjemme. Baki der et sted? Lillehjernen eller noe sånt. Jeg samler. Samler på inntrykk. Det gjør vel alle som gjør på tidligere noe at du er fælt å glo. Ja. Jeg gjør det. Sitt og glor. Ja, jeg sitter og glor. Ja. Ja. Og så går jeg og prater med meg selv, og jeg ser nok ganske imbecil ut til tider. For jeg går på gata og snakker med meg selv på litt forskjellige dialekter og forskjellige språk. Og det virker du snakker sånn der banansamfunnet. Ja. Kanskje du kan dyrke bananer. Kanskje det kommer bananer til den? Du kan aldri vite. Sånne sort surbær, står det, Hilde. Å, surbær, det hørtes deilig ut. Ja, det blir nok ikke bananer på den. Liker du litt surt syltetøy? Så er jo denne midt i blinken. Å ja, det liker du kjempegodt. Det liker du kjempegodt. Og så tenker vi, nå skal ikke du snike deg unna og si at redskapen var blitt borte under flytting og sånn. For da kan du få disse bokshandskene her, og så her har du alt det. Og vet du hva dette er, eller? Ja, det er vel en vanlig... Det er vel en vanlig liten prikle. Det er en prikle. Så den bruker du når du prikler. Ja. Og så tenker jeg vi kommer tilbake kanskje om en 2-3 år, og så lager vi program fra haven din. Ikke sant? Rododendonen og Rosenhagen, og så kan vi høre sypressenes hus og sånt nå. Hjertelig. Gleder du deg til å ta fatt, eller? På ny forestilling, eller Nei, i hagen? Nei, på haven. Ja, kjempe. Nei, men det er koselig, det skjønner du. Men det blir bare ikke så mye av det som jeg prøver på i haven, men jeg gir ikke opp. Applaus til Hege Skøyen!